Velkommen! Vi har med oss Emil, Kjerstin og Alexander fra Torsby Skigymnas. Reglene er veldig enkle. Svar riktig, og dere vinner utstyret. Premien er... denne flotte racingdressen som jeg har gått fra mange svensker med. Kanskje dere får muligheten til å fortsette den trenden? Hvor var dere da Oddvar Brå brakk staven? Altså... Jeg forstår ikke hva du sier. Ok. Ingen svar, ingen racingdress. Ah, ja. Vi vil enda ikke ha norske direkte, altså.